Ja, hva tror du, Åsmund? Ja, det virker lovende. Hva slags stang er det der, da? Hæ? Er det sjøstangen det, eller? Nei. Er det ikke? Ørrestangen. Ørrestang? Hva betyr det? Hva betyr det? Myggfiske! Vi skal fiske ørret. Jeg ser snø. Hva tror du? Jeg tror ikke du gjør noe, altså. Jeg tror ikke det er isbanen, altså. Det kan ikke være det. Nei. Jeg er spent, det er første turen. Det har vært ganske varmt. Det har vært så varmt. Ja. Se her. Her ligger det snø. Men, det står hinderisikket også å komme oss i skauen. Noen er litt mer ivrig enn andre. Og vi har kommet til vannet. Er det isfritt, eller? Ja, det er isfritt. Er det isfritt? Åh. Da er det jo sånn, ikke sant, at yes, det er isfritt, og så vakere. Er det vak å si? Årets første vak hadde vært så deilig. Sjekk, sjekk, åpent vann. Oi, oi, oi. Gjett da. Åh, der også. Da vakker det. Oppå hele tiden. Oi. Du så en fisk som var oppe og tok flere ganger. Åh, hvis ikke på tuppen da. Åh, yes. Isfritt vann. Åh, vakker. Åh, det vakker. Paradise, ja. Nå, Åsmund, nå. Det er sent da. Vi er jo egentlig bare for å sjekke om det er isfritt for å dra hit på en sånn dagstur i morgen. Så er det den følelsen av å komme ut og kikke på vannet. Åh. Ferskvann. Sjekk her da. Ja, vi skal ut på tuppen der. Det er bare en del fisk her. Åh, det er rullevaker. Åh, det er flere. 1, 2, 3 stykker. Åh, enda en. Oi, oi, oi. Oi, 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 oi. Hæ? Se ut på vannet. Det er ikke blåser. Det er vakre. Oi. Her er de i gang, vet du. På myggen. Det er vakka det. Så deilig. Det er litt vind da, det er det som er. Det er helt vindstil i morgen. Så nå har vi, liksom... Åh, her gir det altså. Bekreftet at vannet er isfritt, og myggen er i gang. Åh, det var fin lyd. Der da, åh! Så du? Rett ut der. Den kan du kaste på. Ja, det er klar. Er du klar nå? Ja, klar. Midt i vaket. Åh, den ruller vakka! Åh, den var stor! Åh, jeg fikk den! Ta og dra litt til så han ser flua. Der tok den! Ja, Åsmund! Nydelig! Ja, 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 ja! Hihihi, årets første patert! Ja, det er jo ikke hun! Åh, Åsmund-gutten, Åsmund-gutten! Den var fin, altså! Vær så god! Så da rullet over den, eller? Åh, damn, gutta! Ja! Ja da! Mann! Hva skjer med skuldrene nå? Hva skjer med skuldrene nå? Det er på plass. Ja, første på tørt. Ja, det er herlig, altså. Men, fader, det er jo ikke mørkt enda, da. Skal ikke stikke rett bak åsen der og kiske og kjøre? Jo. Vil du ha igjen? Det gjør vi. Da får vi begge greier. Da ses vi. Og så stripe noen gøgler i... Ja, stripe noen gøgler der. Noen feite kjøretter. Feiter ekkepisen og kjører. Jøp! Yep. Vi har kommet oss ned ved kysten da. Og er det jo fullt av rekevandringer. Og loppene er full fart. Og vaka det inn i bukta. Der satt den! Der satt den! Det er bra, Åsmund! Første kastet. Ja.
Han tok på vakt da. Det er bra, Åsmund. Å, vakt er det bra, vet du. Nå er det masse reker som har vært inn. Åsmund, å! Da var han. Der, ja. Åsmund fått den. Det er noe fisk nummer to. Oi, den var feit og fin da. Å, nydelig. Nå driver vi å fiske her på vakt da. Det er litt gøy. Fin sjøret. Det er lov til å ha sagt. Låt den synke, ja. Og så banket han på. Men dro du med begge hendene, eller? Ja, det var begge hendene. Ja, knallmoro. Nummer to. Det var bra i kveld, altså. Og den, ja. Bye, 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 bye. Bye, bye, baby.